Kampen mot glemselen. Kunnskapsvakuum i mediesamfunnet. Av Oddbjørn Fure. I en debatt i Dagbladet og Morgenbladet sommeren 1996 hevdet Hans Fredrik Dahl, etter å ha gitt David Irvings Goebbels biografi positiv omtale, at det er et skarpt skille mellom Irvings høyreekstremistiske uttalelser og hans bøker. Oddbjørn Fure diskuterer denne boka hva debatten og Dahls behandling av nasjonalsosialismen forteller om det norske mediesamfunnet. Han tar opp forutsetningene for Dahls positive vurdering av Irvings historiske arbeider og drøfter det kunnskapsvakuum som han hevder Dahlen opererer i. Ha litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.